Erna Solberg kommer også hit, og vi gleder oss til å høre hvordan hun har opplevd denne dagen. Vi starter selvfølgelig med dere gutter. Gratulerer med dagen. Takk for det. Dere har hatt en haug med folk langs løypene hele dag, og nå kommer dere hit. Hvordan det å bli møtt av den gjengen på utsiden her? Det fantastisk. Det var en folkefest I løypa I dag, og det merket vi som gikk. Og ikke minst her nå så det mye folk som har møtt opp, så det setter ut utrolig stor pris på. Hvordan det for, altså Petter jo erfaren I forhold til mange av dere andre her. Hvordan det for dere å gå I et VM med så mange nordmenn langs løypene? Nei, altså herrestafetten, det jo på en måte Rolls-Royce, føler jeg, og du leverer jo ikke bare for deg selv, men for en hel nasjon, så jeg skal ærlig innrømme at jeg kjente på presset I morges, og var litt nervøs, men samtidig så var det en god spenning, og jeg gledet meg til å gå, og det var godt å komme I gang, og ja, veldig fornøyd med, altså vi jo gode kompiser, forutenom lagkammerater, og det veldig stort å ta et gull sammen. Vi så bildene fra Mølabakken, det var jo tettpakket med folk, og var det mulig å høre sekundanter og trenere oppi der, eller? Nei, det var øre, fikk øresus, ja. Hørte jo litt Olsson, det ble jo sagt et par ganger, da, men... Du fikk ikke det til å stemme? Nei, det... Forstår det nok, men ellers hørte ikke så mye, nei. Vi skal snart få et lite sammendrag av løpet, men hvor mye har dere sett av det selv, egentlig? Har dere sett noe I det hele tatt? Nei, ikke stort. Jeg fikk jo akkurat så vidt med meg innspurten. Jeg gikk litt sånn gjennom den mix-zonen der og gjorde intervjuer, og så var det så vidt jeg fikk snudd meg for å se avgjørelsen, og det var fryktelig spennende. Jeg synes jeg rett og slett skal bare sette over og få et sammendrag, så vi kan få et gjensyn med det som skjedde tidligere I dag. Ja, hvorfor ikke? Stafett stafett, har vi hørt Jon Herwig Karlsen si mange ganger, og I dag ble det jo... Kalle vann. Per Kalle går ut. Titta på det omslaget. Men Kalle som svarar. Kalle bra. Kalle som svarar, men Nordtug ändå före runt kurvan. Hvis vi får med Petter ut I teten på siste etappen, så blir det jo gull statistisk sett. Så det var det vi gikk for alle mann. Det klarte vi. Close da. Kalle gikk jo et bra oppløp, men vi har Petter og... Og krone dette verdensmesterskapet med gull, det stort for meg altså. Helt sykt å vinne gull I Sverige, mot Sverige, på målstreken. Det kan liksom ikke bli noe bedre. Det kan ikke bli bedre. Petter, alle vet jo da, når man skal gå siste etappe, hvor viktig det å komme inn på stadion som nummer to og kunne skape stor fart inn I det avgjørende fasene. Og så, Kalle vet jo ikke det. Hvordan kjennes det ut at du får dette her så billig hver eneste gang? Jeg tror jeg har litt mer rutine, og jeg tror han, på en måte, han går litt I fella for at jeg later som jeg vil opp der, og da skal han veldig forsvare den posisjonen sin. Så jeg prøver å legge opp til det selv, at jeg veldig lysten på den første posisjonen uten at jeg vil ha den. Og da forsvarer han den for alt den har, og det takker jeg for etterpå. Hvordan det for dere andre å stå og vente I målområdet på at Petter skal komme I mål? Nei, det var sykt nervepirrende. Det ble jo kanskje det største, eller så mye drama som det kunne bli da, med at det liksom skiftet hele tiden, og det var en duell mellom Norge og Sverige som lagt opp til forhånd, så vet jo at Petter verdens beste når det dreg seg til på slutten der. Men du vet jo aldri, ja. Så det var sykt godt å se når Petter dro om I siste bakken der. Hvor sikre var dere på at Petter skulle dra dette her I land? Jeg har stort sett sett disse mesterskapsstafettene på TV, da, så da har det pleid å gå bra. Jeg hadde en veldig god følelse for det, så... Det vel for så vidt Petter som skiller Norge fra Sverige på disse stafettene, egentlig. Hvis ikke så hadde det vært mye mer åpent, da. Vi gjør en god innsats alle sammen, men det en mann som har avgjort nå de siste fem gangene her, vel.
Hva tenker du, Petter, når du står og venter? Du ser jo de lagkameratene dine foran deg. Du ser hvordan løpet utvikler seg. Skaper du litt forskjellige scenarier I hodet ditt etter hvert, eller du bare inne I din egen verden? Ja, så du får jo, når du går og varmer opp, da, så du litt I din egen boble, men får oppdateringer for at Sverige slipper til at de har luke. Så I dag så inneholder alt, og det gjør på en måte at jeg må endre planene mine litt da, utifra når jeg skal gå til start, og kanskje med jeg og gå inn, og kanskje går jeg til tet, og hvem vet. Så I dag så ble det utrolig spennende. Det ble som en stafett skulle være, og jeg veldig glad for at jeg fikk gå sammen med to nasjoner der ute på siste etappen, ikke minst Sverige. Hvilket scenario du hadde drømt om? Jeg har tenkt på at jeg skal møte Kalle her I deres gryte I Sverige, og jeg brukte det som motivasjon. Og jeg vet jo at jeg forberedt når jeg står på start og prøver å gjøre meg trygg på det. Og, så blir det et taktisk spill så klart, på siste etappen, og det passer meg bra. Det lå jo an til et rotterace på andre etappen, mellom deg og Johan Olsson. De to klart beste teknikerne I klassisk stil I verden I dag. Da. Hvordan opplevde du å møte han? Nei, det var jo vanvittig bra å få noen sekunder I starten. Og så var han opp der da plutselig, og så går han rett I tet. Og da skjønte jeg at nå det Olsson som gjør et eller I feltet. Nå må vi bare følge med han, for det ingen som valgte krefter til å gjøre noe. Og så går han, og vi skjønte egentlig hvor han skulle gå. Jeg var forberedt, men Lel så bare pakket det seg helt opp I bakken der. Og, så han var en klasse for seg selv I dag, altså. Hva synes du om bildene vi ser her nå? Hvordan det å se det Det var et finere bilder, ja. Det var like tungt som det ser ut som. Ja. Jeg tenkte litt på Femmela når jeg så deg. Jeg ble litt engstelig I forhold til den. Var det flere som var det? Jeg har ikke sett det før nå, men nå tror jeg vi har en favoritt der. Olsson blir skummel på Femmela. Du ser jo sånn som han gikk på andre etappen mot Didrik, som kanskje nest beste klassisk løper da, I år, da, eller beste, for Johan Olsson har ikke gått et skirenn for noe. Så tror jeg det skal bli en utfordring å ta han på femmila, men vi sugen på å slå svenska igjen, så vi skal gjøre et forsøk på det. Om ikke så alt for lenge så skal dere ned på plassen bak her og stå foran alle disse gale menneskene og ta imot gullmedaljene. Hvordan blir det da? Vi begynner med deg. Ja, det blir sykt stort. Vi jo tre debutanter som ikke har vært med på her før. Og det jo en guttedrøm som går I oppfyllelse å være med å ta VM-gull for Norge. Og, så ser jeg veldig frem til å komme på podiet. Må spørre kort til slutt. Anders, du nødt til å feire alene I kveld, eller får du med noen av de som mest sannsynlig også skal gå femmil? Ja, vi får se da. Det spørs. Kanskje det blir et vaffelhjerte på de gutta her også. Trenger det, men skal ut og gå femmil, så. Nå det en her som jeg vet dere har hilst på henne tidligere I dag, men hun har veldig lyst til å komme og gratulere dere med dagen. Statsminister Erna Solberg. Hyggelig, gratulerer igjen. Takk. Tusen takk for innsatsen. Ja. Takk. Tusen hjertelig takk. Takk. Ja. Hvordan var det å stå og se disse gutta I dag? Det var vel sånn at vi var nesten like andpusten som dere, eller pulstakten var I hvert fall like høy I forhold til hva vi kan oppnå, men det var kjempegøy. Spennende, imponerende innsats. Og det fantastisk å se sånn stafett som dette med ja, alt som kan skje. Hvor stolt du av dem når du står og ser hva de leverer og hvordan de offrer seg? Fantastisk. Altså, dette jo utrolig idrettsprestasjoner, og så det sånn fighting-vilje. Og det synes jo jeg det mest spennende, det liksom at dere gir alt hele tiden. Hvordan ser statsministeren ut når Petter Northug går på oppløpet der? Hvordan det med deg da? Jeg veldig glad hvis det ikke var noen kamera akkurat der, for jeg tror jeg og kulturministeren, vi sto og hoppet ja. Og ropte. Litt udannet, nesten. Ja. Nå det sånn at dere gutter må få lov å gå og gjøre dere klare, for dere skal snart opp på podiet bak her og ta imot deres velfortjente gullmedaljer. Takk for at dere kom innom her. Du skal være med oss litt til. Det var fullstendig stappfullt av folk på Lugnet skistadion I dag, og blant tilskuerne så var det også mange kongelige, både fra Norge og Sverige.